Banker er forskjellige. Å bytte eller flytte kan ha mange fordeler, og det har aldri vært enklere. På finansportalen.no kan du sammenligne tilbud fra bankene i Norge. Det er lett og lurt å være kunde i flere banker samtidig. Du kan ha sparepenger et sted og låne et annet. Sånn kan du utnytte at bankene konkurrerer om deg, uten å endre de daglige rutinene dine. Kunde blir du enkelt med BankID. Vil du heller bytte? Altså flytte alt? Det har vi også gjort enklere. E-faktura følger deg automatisk, og de fleste banker lar deg enkelt flytte avtalegiro selv. Skal du avslutte hos den gamle banken din? Husk at du må vente på nytt betalingskort før du sier opp. Og hvis den gamle banken ga deg BankID, må du skaffe deg en ny først. Norske banker er for alle, også de som ikke bruker digitale løsninger. Gir du den nye banken fullmakt, hjelper de deg med flyttingen. Å flytte eller bytte har aldri vært enklere. Sjekk hva bankene kan tilby deg.